Vi er så utrolig glad for at 4. og 5. klasse i Florvåg skole og Follese skole ville lage disse fantastiske, flotte Alt blir bra-tegningene med fantastisk fine regnbuer og flotte tekster. Så dere må ta en kikk på veggene når dere kommer innom her for å ta en test. Alt skal bli bra. Har dere øvd mye, eller? Ja, vi har øvd denne uken her. Vi har jo sett dansen på TV og via ungene våre, men vi synes den passte så fint til situasjonen vi er i nå. Og ja, at, nå ser dere at vi er helt vanlige mennesker bak disse draktene her. Ja. Ja, for det er ikke så lett å kjenne dere igjen i alt dette her. Nei, det er ikke det. Og vi er jo fullt oppdekt når alle kommer inn her. Men vi er helt uskyldige og veldig snille vanlige mennesker. Litt rare, men vanlige. Vi forteller litt om den dansen. Hva var det ideen var? Ja, ideen min om dansen her, da, eller oss her i teamet, var jo at vi ville at dette her også skulle være en del av det å bli med på dugnad mot korona. Da. Det er jo en viktig jobb, den vi gjør, men også den alle som ruller inn her i teltet til oss. Ja. Uten de som kommer inn her, så blir jo det ikke råd for oss heller å delta. Så det er kjempebra. Heidi da, Vange. Hei Heidi, hvor tid er du født? 1908-78. Ja. Jeg skal ta en prøve om halsen din. Ja. Det er litt ubehagelig, men du får prøve å holde ut litt likevel. Sånn. Ja, trenger jeg at du går opp og høyt opp og sier A. A. Hvor lang tid tar det da før han er klar, tror du? Nå går det mellom 1 og 2 døgn, så får du svar på sms og på helsenorge.no. Ja. Ja, så må du holde deg hjemme til du får svar. Lykke til og god bedring! Jeg er kjempebra rustet team nå, med veldig godt arbeidsmiljø. Og vi står på. Nå er det opp og ned med hvor mange tester vi har, men vi er glad for alle som kommer inn her.